Og Jesu navn, jeg så at jeg halte vi Israel, og det skal du bare vite. Og det ikke så løs at det grunnleggende umunnar trygg, men det viktigt. Ikke fullstendig grunnleggende, men jo, nästan. Altså, det i alle fall grunnleggende at jeg kan ikke være imot Israel. Så grunnleggende vi Israel, at jeg kan ikke ha samfunnet med folk som imot Israel. Og folk som standa under møte, de nevner omkring rævlige jøder. Og det jødene millioner av seg folk. Og her fullstendige høytner under jøder. Og så nevnte det til at, jeg var til at alt det under media inn i heimen, filmsfæren og social engineering, alt det her. Alt det under som du finner, sier de. Løytet opp på toppen, så sitter en jødi her, sier de. Det var jo ikke om. Jo, jeg vet til at Rockefeller og George Soros og onkel ærer jøder, det var jo vel av. Og en rådgjev her i Kvitehusen, kanskje kommer fram av navnet til honom, som vi rådgjev her i en halv trus år, det er også en jøde. Men tar som egentlig heva makten av hjørne til ikke jøder til Jesu yttaner, og tar planlegge alt og lengt fram, tar planlegge nastu jøda tøyning, lukka som tar planløtto, jeg bruker Hitler, og at sette jødene i rinkeljøs, og få Hitler imot jødene at røyne tøyna jødene. Lukka løys gjer Satan i det, at tar som egentlig råa og styrer øtlund til jesuitene stadvekk, men tar planta jøder som frontfigurer for at jødene skulle få rinkeljøs, for å sette jødene i rinkeljøs, og for at jødene skulle få skiltene for alt, og for at heimeren alle skal forheta jødene. Jeg kan ångan forheta jødene. Tog at tøyr varvøyter, tøyr enn Guds utvalda folk, tøyr stamman, God Abrahams, Isaks og Jakobs. Så kom tøyr 12 attarfetraner. Ja. Og fra Juda kom Jesus. Alle hans lærersvåner var jøder. Paulus var jøde. Alle profetene var jøder. Vi da finner Bibelen fra jøden. Så sier du, ja, men varst du ikke av at jøden har en rævlig bøk som heter Talmud, som godspottande her, som tar spotta Jesus og nevner du Jesus for en jøda så blir han svekkur. Jeg vet alt det her. Jeg varst ikke av jøden slett ikke kristner, tar slett ikke parster av Guds falske, ikke enn, men tar vera. Så at du suttje jødanar, og jøkken Guds linsun, og suttje tøyr, fyrir hvert tøyr skulle bliva til, hvert tøyr færre at vera, ikke hvert tøyr nu. Tøy at jeg kjenner Guds lyfter til jødanar, at Gud valgte seg ut og ser egi folk. Så sier du, ja, men vi ikke at ser egi folk? Jo, vi bror Kristus. Vi bror Kristus, og bror Kristus sammansett av frelsten jøden og frelsten høytningen. Her skal du være frelstur. Og jødene utanfor Kristus er ikke av et liv. Tar ikke Guds lyfter enn, altså tar utanfor tar som herdeier, varst du herring kom iver en part av Israel, stendur i Romerbraun 11. For en nøyen skulle komme til høytingarna, og så tar høytingarna kommet inn, tar som skulle komme, så skal alt Israel være frelst. Alt Israel. Og når det er Jesus kommer atter. Ta skal fudgen den antikrist
Satan vil ferne mot jøden og skal være reppe at tøyna døymon. Men ta stod Jesus nere oljefjallet. Og atler innre høyla vi honom, stendur sja Zakaria. Og vi skulle berjast vi herranon for Israel. Det var blåbe her, atler fudgendaner av Herran Jesus Kristi, atler fudgendaner av kyrkjene til samkomman, atler fudgendaner av Sion. Sion? Du sionist? Det blir til et kjensår i det, å være sionist. En bibelskur sionist? Og så snakket om det, ja, men vårt av at det frimurere og alt møvelt annet som sammen arbeider for tog at tempelet skal bygges atter og alt det her. Det er tempelet som stod til Jesus Jack fyrrefer og gjør det her Herodes-bygd. Herodes er tempel. Hvor var Herodes? Var han en herrens medvår? Vårt du, for at Jesus skal kunne komme atter, så må Israel være savnet atter til sitt land, jødaner. Og tempelet må være bygd. Og om det at her skal være en antikrist og æren som jødene skulle ta imot det, men ja, det sier Bibelen, så det vet jeg vet. Det reist vet ikke. Jeg reist ikke til. Jeg vet det, og jeg reist ikke til at frimurere og hvert søren var det for å bygge et tempel, og det slett ikke være så som det er å være. Men sætjen er han at Jesus tar han kommer atter. Så kommer han å genge inn her. Han kommer å genge inn i jøkken til Ester-apostel som nå er lukket, som vi er åpnet øyne for. Han stod nere i oljefjallet og ganger inn her, inn i tempelet, og tar skulle kjenne han. Tar skulle kjenne han. Halleluja. Ja. Tar skulle kjenne han tar skulle hitje på hans naglamerski og spyrja hva er det for svar du har i hånden til henne? Kjenner ut? Halleluja. Ja. Ja. Zakaria 13. Og ein skal sia vi han, hva er det så svaren i hånden til henne? Ta skal han svære tei, hver vi vær sardur i huset vina møyna. Ta kallar han jødanes for sånne vin, ta var jødanes som gav han opp, seldu han, og så du krossfest. Men han kallar det sånne viner. Hatte som ta i Josef, tog med brøren sønnen, og han græt, og han fyrgav dem, og tar det du selt han, tar het av han. Det er Jesus som Josef er profetisk fyrmynd om, og han skal fyrgav dem, og teka der inn, og gjeva dem litt etter, og tar skal settes nyer, og han skal borreja fyr dem, og fyrgav dem. Og hvordan vi Josef? Jo, han var først i fangslig og alt det her, og så ble han litt opp, og han fikk sette vi høyre hånd faraos. Og her er faraos symbolsk fyrmynd om god feir. Jesus var litt opp, han settes vi høyre hånd feirsens. Ja. Nå så var du, øyne for å være alt åkt etter. Jødene kommer å være frelster, og var du en jøde som er frelster. Han har jeg et særligt, hvis jeg møter, la suttje i sjøvnarpen, en frelstan jøta tåsa, så gjør vi til en il i hjärsta. En il. En særlig kjenslo. Ikke til at han er morgodsbaten, han er til han slett ikke, men en il. Hatt det folk ikke som Guds år kommer tjøkkenen. Og så sier de, ja, men jøten har spjatter ut om allan høym 2000 år, og sommer så ut som afrikanere, sommer så ut som russar, sommer så ut som kvært, polakkar og tyskare og alt sånt. Men tar over blandair, og tar blandair. Og Herren sier det i sin år, at ta igjen før Israel atter, ta før han anna folk vi. Andre skulle komme vi. Og vi vet at det er også i Jøgnen, Gamla testamentet, ofta han høttar gift seg vi øren
öron tjaun blandas upp i era tjaur, det åtte det ikke gjøre. Og det var en blanda mikva som kommer, som skulle komme at det var også en blanda mikva som fer ut ur Egyptalandet. Det stendur, det var en blanda mikva. Men det var Guds folk allikevel. Guds utvalda folk. Og du sørste ta det en jøte. Ta heva sunne ser ei kjenner. Øyrenon, nøsene, eienon. Du sørste du kjenner en jøte fra en arabere. Du kjenner en jøte atur. Ja. Nei, så at jeg halte vi Israel og stål jøte noen, altså. Kunde ångan du være i parste vi tar som med i Israel. Ångan du. Og til ikke årsak av tog jødene er fullkomner, men til årsak av tog hitje på tjauna, falske, jødene er atler. I hitje på dør, selv om dør nu er blinder, så vet det til han den tjauen her, han skal alt være frelst. Og Herren Jesus Kristus, han veler at stå nere av oljefjallet, og genge inn i tempelet som tar til å ha bygd. Og til som sier at dette kommer et annet tempel å stande i tusenarrutsjonen, at det kommer å være øylagt som tar bygget opp at det nå. Det er meg lykka mykje hva tempel stender her. Jeg var bare til at Herren god skal være tempelansar. Han, du varst, staveren hever ikke tørva saulene og mannen og alt det der. Ja. Så at tempel, whatever altså. Jeg var bare til at det skal være tempel til Herren kommer. Det stender tja Mika. Her stender begge profeterer om at Herren skulle komme, og at Elia som var Johannes Døybaren skulle komme. Malakia tror jeg 8. Så jeg vil senda min sendeboa, og han skal fyrbygva veien undan mer, det er Johannes Døybaren. Og Herren, kvann tid søtja, skal brottligane komme til tempelsunds, enn ta sende på sottmalans, kvarjen tid fragdast ui, så han skal komme, sier Herre Herligane. Herre Herligane stender vi stauren, alle bøkstavene staurer, tar det god feir. Men Herren stender vi luttlun, til Herren Jesus. Han kom i tempelet ut. Og tempelet skal være bygd atter. Tog at Antikrist skal sitte i tempelet Guds og sige, lyse om seg selv at han er god. Og her er det til at pavaner atler har sitte midt i kyrkjene, midt i middelen til Jesus Kristi kyrkje, til som du varst. Okken som kallar okken kristen. Og han råbar upp og sier om seg selv at han er nekka. Han er vikar sånne gods. Sier du til å være vikar sånne gods, så sier du til å være personlig og Jesus Kristi sted. Og så er det antikrist. Det vil si at pavaner er alle antikrister. For den øyneste øyn. Fra det første inn til Francis. Men her skal komme en sørste. Pavadømme skal enda på en eller annen måte. Vatikanen skal øyledgjast til alle Jesu uttaner. Til alle sjølver er leta det øyledgjast. Og så flyta det seg over til Jerusalem, som da skal være gjørt til en altkjøa, en heims høvested. Jesuitaner og New World Order for å gjøre Jerusalem til en heims høvested, og Vatikanen vil råde herfra. Og så er det til, så er den sørste paven, så er den sørste paven vært, og så ryser det ned opp, ned antikristfiguren, og han setter seg i tempelet som tar bygd, som jødene tar bygd, og sier seg være god, og krever tilbyan, og setter opp anstikt øyngarene, og krever til at ødt skulle tilbya til, og ta trakkere til versk, vi gjør oss merke, at du ikke kan kjeipe til å selge uten du hever det her. Det kommer til han. Og jødene er så blinda at de som er mest framalige og isen her, og de som er mest åpne for å få et chip i hånden og alt det der, det er på noen måte jødene.
Men tar hava ta orsök orsøkene tann at tar hava sånne bruk for tryggleika. Det her er Hamas mordarar som geng og stinka og spranja seg sjálv i luften og alt det der. Det er for å få trygg døy. For det hava fullkommet etterlitt, varst du. Tøy vil at det her kanskje, tøy kan at det godt komme ut fra Jerusalem. Tøy Jerusalem som antikrist kommer å rå ut fra. Men vi vet at ta Jesus kommer nyer. Varst du, antikrist til satans av verk. Til satan som røyner sitt sørsta. Og tøy verre færa jødane at halda til at antikrist er Kristus. Og tar man fyllt i honom, men knappt så vender han seg av, og tar suttje hans sanne anlid, og han får røyna tøynadømmen. Og han får med jødene og viser den herre, men tar kommer Jesus atter, Jesus Kristus, nir himmelen, nir og olivenfjallet, og det skal klovna ut tvent. Helmygger test skal være norretter, helmygger test soretter. Her skal være en overmyggel daler. Og Ezekiel 44 stendet til at Ester og Lie skulle være låka inntil prinsen skulle komme. Arabarne låka av Ester og Lie av Jerusalems muren, og sommer sier 200, sommer sier 600, det er lukka mykje. Det er låka i det, det er mura 4. Men det skal åpnast inntil prinseren kommer. Hvor er han prinser? Herren Jesus Kristus. Han prinseren som skal råa ut fra Jerusalem. Hvert vil Jerusalem kalla i skriftene? Stavurins mikla kongs. Atlastan i salmen og i evangelien stavurins mikla kongs. Hvor er kongeren her? Det var først David. Men David fikk ta lyft at ut ur lenden hans skulle øyn renne ut. Som skulle være konger. Konger i Jerusalem. Ut ur lenden hans Ja, la meg finne det. Gjerninganer. Gjerninganer 2 fra 20. Menn og brøver. Lete meg fralslige tala ved tikkum attarfeiren David, at han bæg deir og gjeravur, og hans gravhuse tja okkon hesum deir. Tessvegna verandi ein profetur, og vitandi god hei svor vi ein øye til hansara, at av avvøksten av hansara lendun, samsverandi kjøte, vildi han røyse opp Krist til å sita og hasett i hansara. Hasett Davids i Jerusalem. Det er ikke til himmelska Jerusalem, nei, det er tusenare rydje. Jesus Kristus kommer å støya nyer, og han skal rydja i 1000 år, av hjørne. Og etter det skal han rydja om æver. Om æver. Halleluja. Ja. Nu tja Jerusalem og alt det her. Jerusalem skal stå nyer. Fra himne. Ut ur himne. Fra gode som en bror. Ni lokkara. Hikk. Åpenberingen 11 og 15. Og en kjent i angelen levaie, og det var mikla røtter i himne, siande, kongadømen i Evesen heime det våren kongadømen til herravaren. Kongadømen i Evesen heime. Og i Evesen heime skulle være kongadømen til herravaren. Jesus Kristus skal komme ned og være kongur av gjørende. Det er ikke antikrist. Han får en stuttat høy. Tjei og løtlanda. Kanskje lysen langer hans tilgang kan være noe år, det var ikke. Men jeg er ikke bare fremme til Kristi. Og jeg synes ikke jødene ut fra skriftene. Hva er det tøyr? Jødene og det vi synes at det avkom Abrahams, Isaks og Jakobs. Tar arva og lyfter. God sier vi tar at han skulle øye landet om æver. Tar har ikke mistet. Og teater kommer atter. At han har 2000 år. Og kjenner seg en som jøder. Utom atlan heim kommer atter atlastan fra. Og kjenner seg en som gjør at det omløy største under som hendt under kjærtøy.
Du har aldrig sett det her og i hømssøvne, at han tjau over spjøtt ut alla hjørna i 2000 år og kommer atter så. Til akkurat som god fløyter etter ham, kom nu. Det er det som stendur. Han gjør det. Han veker opp til andre, han haler der heimater, og givet dem landet, og så sørst du bare til, så sørst du bare sinten av dem. Jeg vet at det er rævlig sint. Jeg vet at her finnes det øretvise. Men jeg vet hva det tar for å bli til. Og Herrens år at han som signar til, han skal være signar, og han som bannar til, han skal være bannar, det er en galtande. Det er en galtande. Jeg får ikke banna jødene og forbanna meg selv. Det får ikke gjøre. Nei. Så bytter det ikke. Da er rundt å få Balaam og banna Israel. Han sier, han kunne ikke det. Han kunne ikke banna det som god er signa. Og tar koma vente om i sand og øsko. Atler kommer gråta til å sutja Kristus. Akkurat som der grautu framfor Josef. Tar grautu atler. Og Josef fyrgev av hon. Jesus kommer fyrgev av hon. Og innsetta der, og røysa der opp. Og jødaner, altså Israel og jødaner kommer få sånne dårdar tog. Vi Jesus Kristi som konkur i Jerusalem, han var ikke bare konkur i Israel, han var konkur og allar i hjørene. Det som Antikrist drømmer om å gjøre, til Antikrist røyner å teka plass til Kristi. Hatt ikke bare Jesu dreimur, hatt det som han fær. Han fær det her. Og Jesus er sonur Davids, han er av Davids atterlinje. Minnes ikke det fra Lukas 2, at de får nyan til Bethlehem, til han var av Davids atterlinje. Ja. Det er det tid. Så at jeg halte ved Israel, og fullkomligane, og det er ikke tog jeg tar øngler. Det er ikke tog jeg tar mer rettviser enn ærer. Men tar øya landet. God vil give dem det. Og så er det som spottere som sier at jødene er slik til. Og at det bare at det tar falsker. Jeg minns hva tar kallet det okkurst spissfint ut navn. Askenazi, løytlanda. Askenazi. Men hatt er jødar. Tar det vært til allar ølder oppetter. Tar det bo i gettoen, og i Spania, og i Tyskland, i Holland, i alle stedene, og i Poland, og i Russland, øld, 18 øld. Det var 18 til 12 øld. Tar snakk om jødar. Tar det kruller her. Tar saunaost og sabbaten. Og nekver, vet du, en parster av jødene har vært røyner, altså, du vet, røyner jødar. En pastor har alltid vært røyner jødar, ikke at det her, som ikke fylgja Talmud, og ikke forst vi alt mulig annet. Men som har vært, altså, har givet gater etter Moselev, og fyllt Gamla testamentet. Og øttast Herren god Jehova. Det er en sann jøde, vet du. Ja. Men jeg gjør det rett i at tar ikke av andan for det blir frelster. Men jeg kan ikke standa dem i møte. Jeg vil ikke standa dem i møte. Og kommer du framfor mot fjes og røyner spittla mot hjärsta, jeg spøyte og vendet der reiv og genge vekk. Jeg spøyte, jeg nok så nærmest skjekkvunnsat der oppe vi. Men da var ikke spøyte av folk, men jeg har ikke vel, og så spøyte jeg, og øy en fred, så lette han øyne færre, og genge terfra. Anker respekt for det. Vil ikke snakke av det etter løyvnen. Hvis du er en jøde hættere, er du en antisemitt,
så vil jeg ikke sutja det. Nei. Ta vi sutja trøyene blauma og figutrei blauma. Figutrei Israel, det er blauma så igjen 1948. Nu stendet du fotlom blauma, til vi tidlig av 4 år. Og hinne trøyene til alla tjaunar. Måste tjaunar hava blauma oppetter. Tjaunar? Alla tjaunar. Og nekvar som tjaunen tar har vært tjaland, bretska imperien og alt det der. Så gonger han tog, så sluta det seg leis, og så rusa det opp og blauma og bløa til. Einstakar tjauer. Så sånne blauma tjaunar. Tog fyrir vi til tjaunen tjauskapar öldina, 19. öld. Det var alt det der tjauskaparlia. Det byrja i 18. öld i Frankrike. Er folk oppdeg av seg selv at er føringur, uslendingur, tuskare, og det blir de varna hos det som det var, og for at dyrka det, rønsa det og sutja det for hva det og være stolt av det. Sånn her tjaunar blauma opp fra tog, og vi fram etter. Tjaunar blauma, trøyne blauma. Ta vita av det Herren nær. Han stender ekkert nær. Han skal komme nær. Og Israel størsta tøyartegn. Og Eva signe Israel. Og I halte vi Israel. Om danska rujtje fører krutje mot Israel, og 100 føringar var vi her, så hilde vi Israel. Jeg ikke felt 8 år om alle 100 føringarna kom og deg i røymater. Jeg hilde vi Israel og lukka vel. Så var det det.